Ja, nå har vi vært heldige og fått sol I år, men det varierer jo litt, og 17. mai en flott dag, enten det snør, regner eller det sol. Har du gledet deg lenge? Ja, det har jeg gjort, og det jo fantastisk å se barna. Barna jo her og koser seg, og det det sterkeste våpen vi har I Norge, det fremtiden. Det barna som skal kose seg nå. Dette Norge, og vi stolte av hverandre, kongefamilien vår og vår frihet. Hurra! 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 Hurra!